till att dela ut Tonos komponistpris. Här är Ödd och Aurora. Tusen takk. Det var en ny komposisjon til Ødd og Aurora. Den fant vi på akkurat nå. Den skal med sporen straks melde en til Tono og få urframføringstillegg fordi at vi spiller den her på live TV. Ja, så fort kan det egentlig gjøres å lage et musikk og komponere et musikkstykke. Men altså, om det var bra eller ikke, kan jo egentlig diskuteres. Det du helt rett I. Det kan diskuteres om det var bra eller dårlig. Jeg synes det var bra. Men vi skal altså dele ut Tonos komponistpris. Og vi vet ikke om deg nominerte har brukt lang eller kort tid om hvordan de laget den musikken. Det ene som jeg vet at alle de nominerte laget utrolig bra, fantastisk musikk. Og de nominerte